Hei og hjertelig velkommen til Polarparty 27 sin cast av League of Legends konkurranse. Hjertelig velkommen alle sammen. Jeg håper at vi kan by på noen spennende games i dag. Og i dag er det den første gamen som vi caster. Men det er ikke første gamen for deltakerne våre. Disse her har kommet seg videre i allerede spill. Og det ser ut som de er klare, og vi er allerede inne i mixen. Ja. Og mitt navn er jo Marius Kultorp, også kalt Colabox. Ja, og mitt navn er da Jona Vodka Burst Grube. Som dere ser nå, er vi i da... Hvilken band? Yes. De har Draven ut og bandet. Vi ser at Draven er første band. Vi får nok opp pick and band hvert øyeblikk. Her, vet du. Der, vet du, har vi pick and band. Da har vi grafikken vår riktig også, så nå kan dere også følge med på hva vi ser. Ja. Så vi ikke holder noen hemmeligheter der. Draven, første band, er følger opp med da Irelia der. Ja. Ganske sterk topplaner, så og ja, ordentlig... Eller kan også flexes i midd, da. Spiller absolutt. Spiller forskjellige posisjoner, da. Så vi ser hva neste band fra... No kill for fools. Yasuo ut, ja. Vil nemlig ikke ha noe med det å gjøre. Nei. Og det kan jo godt hende det kommer en del target bands her også. De har sikkert vært inne og hopet GG av hverandre, tror du ikke det? Jo, det er jo... The weak fear the shadows. Fear controls them. Andres komfortable eller veldig høy winrate om eventuelt. Ja, det er veldig, veldig viktig det å forberede seg godt. Eller hvis man har laget en plan og en champion er med for å ødelegge den planen der, da, så kan jo det også være lurt å kvinne seg med det. Absolutt. Så vi kan jo også nevne hvordan... Ja. Bandsene fungerer jo at lagene banner en og en champion hver, de tre første bandsa. Og så picker det blå laget en gang, og så er det to ganger på den røde siden, to ganger på den blå siden, en gang på den røde siden, og så banner dem en gang hver igjen. Yes. Det gjør sånn at fordelen, det er både fordeler og ulemper med dette her. Fordelen er at du kan velge en veldig sterk champion som du er komfortabel med, eller har en plan med. Og da kan motstanderne velge to stykker etterpå. Enten om de velger å kontre med en gang, eller vente, eller ta for mange sterke champions. Så til slutt så kan man også, den som har last pick, det er jo den som valgte første gangen. Altså i dette tilfellet da. Laget. Og så kontre en av de tidligere fiksene til motstanderen. Yeah. Men vi har allerede locket inn noen champions, som vi ser. Det har vi. Det var jo en first pick thresh. Og det er jo It's Fleiken sin signatur-champion. Såpass research har vi også gjort. Han har jo vært på Polar her mange ganger før, en gjenganger. Og er kjent for den champion. Ja, og ikke minst han har jo akkurat nylig Thresh blitt buffet litt med at han har kortere kodom på Q-en sin. Så han gjør Death Sentence, som den heter, og det kan jo faktisk medføre at noen rett og slett får en Death Sentence. Det skal du ikke se bort ifra. Så Lucian også er plukket opp her som AD Carryen for... Ja, og Aatrox ser vi også, antageligvis til top lane. Utrolig sterk, sterk champion. Kan også flexes i jungle. Kan flexes. Så kan ikke være helt overmålet. Nei, men antageligvis så stort sett så går den inn i top lane. Det gjenstår å se. Ja. Vi ser også Jinx lokka inn ved siden av Thresh her. Det er veldig... Veldig god synergi på den botlinen. Ja, både en Death Sentence eller en Flay inntil Flame Chompers, som da blir mye crowd control da. Ja. Som kan få tid til å gjøre damage til.
over tid. Vi ser også Anivia er locka inn mot Malsa i midler. Det blir nok ikke så veldig actionfylt der de første minuttene, kan jeg tenke meg. Ja, vi får se om junglerne velger å komme en liten tur innom, fordi det to control mages da, som har veldig mye i lane. Ja. Der handler det nok om å holde minion waves nede, drive med wave clear og... Eventuelt roam. Roam, ja. Så har vi også... Vi ferdig da med mixen, eller mine bands del. Da har vi fått ut av både noen supportsband, både Park og Morgana, samtidig som det blitt bandet Krasix og kassa din da, for U. Ja, vi ser jo to supports bli bandet ut her for fra vaflene til Berit. Har allerede locket inn support selv, så spisser inn champion-poolen litt grann der. Ja, Sejuani og Illaoi faktisk der locket inn på toppen. Ja. Så da regner vi at det en matchup. Ja, mest. Vi har jo, Braum er jo fortsatt available for... ja. For sin push. Det er gøy å gå for mer damage faktisk. Ja, gjør det. Noe root der med snares. Er det ikke en sterk tidlig lane dette her? Ja, det ganske aggressivt. Og vi... lagene vi har her har vi jo ikke introdusert. Nei. Det var jo litt dårlig av oss. Så det kan vi jo også gjøre. Mm. På det blå laget så har vi jo vaflene til Berit, som har vært populær så lenge jeg har vært populær. Ja, det kan være enig i. Det har i mitt tilfelle også. Og så på det røde laget så har vi Burot, som også et lag som er en gjenganger. Pleier å være med og har vært høyt oppe på tabellen flere ganger her. Ja, så dette her jo egentlig to gjengangere som da møtes nå i upper bracket. Mm-hmm. Så det vil jo si at selv om man taper eventuelt denne matchen her, så blir man gått ned til lower bracket, så man med videre til å fighte for å få seieren. Så selv om et tap her, det vil ikke medføre at man blir eliminert fra hele turneringen. Det helt korrekt. Så alle lag vil få garantert to matcher. Nå går vi jo inn i et lite delay i spectate-mode her. Ja. Før vi kommer inn game. Team comps. Jona? Ja, vi kan jo snakke om det. På topplane så kan vi starte der da, siden toppen, og så går vi nedover slag for slag. Det kan vi gjøre. Da har vi Illaoi mot en Aatrox. Ja. Aatrox er en veldig sterk fighter. Illaoi er det samme. Hun behøver ikke nødvendigvis så veldig mye damage items, men med noen tanky items og da... Black Cleaver, så de i stand til Illaoi å gjøre mye damage. Og jo flere hun ulter i teamfights, jo flere tentakler blir det, og jo mer damage. De som kjenner til League of Legends vet kanskje hva jeg prater om. Og hun healer og får ganske mye sustain faktisk, overraskende mye. Så sterk late game teamfight der, mye tankiness. Mens Aatrox på en Aatrox har også veldig mye healing og sustain i lane. Er en veldig stor lane bully nå etter reworken som skjedde for ikke så alt for lenge siden. Vi vil nok kanskje se at lane går litt i favor Aatrox i starten, men jeg vil jo si at det veldig jungle avhengig hvilken lane som starter snowballen her. Så jeg kan nok tenke meg å se litt... at vi kommer til å se litt fokus fra junglerne rundt topplane her. Ja, da kan vi jo prate om junglerne som en naturlig overgang. Ja. Vi har egentlig to champions som gjør noe av det samme for lagene. Det tankiness med crowd control. Ida Rammus er jo en speedy kar med ikke noe gap closing, kan ikke hoppe over walls eller noe sånt, men har farten med seg da. Ja. Jeg regner med at de kommer til å gå Predator på... Da Rammus,
som gjør at han får enda mer speed når han da får plukket bootsene først og fremst. Mens da Sejuani på den andre siden er mer, enda mer crowd control heavy og får laget da. Ja. Og så passiven også er jo verdt å nevne da. Ja, men det er i hovedsak tankiness og crowd control vi ser derfra. Mm, begge to er sterke gankere. Ja. Så og midlane så har vi, der er det fokus på wave clear. Mm. I hvert fall frem til level 6, hvor Malzahar kan begynne med litt mer playmaking med ultien sin, som låser spillere fast ja, i posisjon. Mm. Så de kan fokusere ned den, den de velger å fokusere, da. Ja, med single lockdown så har vi jo og mer ren AOE og zone-kontroll fra Anivia. Mm. Og botlane så er det en hyperscaling AD carry mot en early game skirmish AD carry. Så vi vil nok se at botlane samme på support-sida så er det jo en skirmish heavy på begge sider, men mye mer poke-orientert looks da på Burot sin side på det røde laget her altså. Mm. Så vi vil nok se en aggressiv lane fra det ja. Røde laget. Skal vi se hva som skjer. Jeg har litt grann tekniske problemer her med en stream som ikke helt har kommet seg i gang. Skal vi se. Nei. Skal vi se, kanskje vi kan det er ingenting som faktisk fungerer av. Nei, her har alt fryst, så det er jo kjempefint. Ja, ja men dette her er jo noe vi må vi ser på dette og kommer tilbake så fort vi har mulighet. Skal vi se. Trading på midlen her. En emote der. Ja. Vi ser blå buff punkta fra Ramus. Og så de Sejuani gjorde det samme bare med rød buff. Ja. Begge junglere starter jo på samme side av mappet her. Så vi ser dem møtes ved Riftcutler. Og vi ser jo det er faktisk botlane til Vaflen til Berit som har pushet opp tidlig. Oi, first blood. First blood på botlane. Skal vi se her. Få det med oss. Ja, så legger vi inn en liten replay. Lander en hook der med å få igniten inn og bruke både flash og heal, men det er ikke nok og går ned. Det er en first blood til vaflene til Berit. Og det er It's Fleiken som plukker opp den. Så vi ser hans thresh allerede i skinnet her. Spilt der, altså. Til og med bruker den her før motstanderen da får tid til å bruke heal, som reduserer da heal-effekten som da har da. Så ser vi en små ledelse til Illaoi i topplinn her med minions. Har ikke lyst på noe der. Med å gjøre Aatrox, men samtidig på midlen her, så blir jo så har Spencer inn Anivia da. Det er litt vanskelig med en snø. Der ja. Får ned minionsene. Ja, det går greit det.
Men på Lucien på botten her så ser du han har bare skarve 10 minions. Så lett det altså når supporten, eller når du går ned early game og har ikke veldig mye å handle for heller som du ser. Så ender vi opp med å kjøpe spillingen. Se. Vi skretter en hook i spleiken, men den er ikke lang nok. Ser vi Sejuani, kanskje på ut etter å få plukket opp begge Rift-skørtene her nå. Ja, fikk jo faktisk ikke den første da. Det var det jo smart på cooldown, så det var Ja, det den i hvert fall plukket opp av ja. Blind Sanji. Ja, spottet på vår her nå, så skal vi se hvordan ruller inn ganken her nå. Ja, tenk jo, må dårte den. Nå går det en stund der nå. Går ned til 200 liv. Ja, kommer seg unna uten noe fatale skader. Det er ganske dominerende i lane her i Lowy. Hadde kanskje trodd at Ingrid skulle klare seg litt bedre. Ja. Se på botlane her. Det er mye pressure fra botlane til botlane til Berit her. Det er 40 minions mot da 18. Ja, vi ser en stor wave som kommer inn på tårnet. Se folk her også. En stor minion wave her. Det forholder vi til å plukke opp samtlige. Da skal vi se på toppen her nå. Ja, kommer den fint vekk der. Det jo et veldig late game start team fra Vaflen til Berit sin side her. Er det Toby Dive her? Ja. Oi. Oi, oi, oi. Der kom damagen viste virkelig frem her. Damagen til Lilaoi. Ingen poeng til å bruke Fashion for Aspia der. Nei. Hadde ikke kommet seg level 6 enda, som gjør sånn at han blir udødelig. Vi kan komme tilbake til livet da. Ja. En rein 1v1 kill der også. Hvor mister du ganske mange... Eller er jeg faktisk nødt til å bruke teleport tilbake til lane for å ikke miste så mange minions. Ja. Det har begge to brukt nå. Så, om det eventuelt skulle komme til en drage, så blir det eventuelt 4-4 mindre han rekker å gå ned. Fra topplanernes side da. Midlane så ser vi, som vi snakket om, bare plukker opp minions, ikke noe særlig trading som foregår der. Nei, den går jo faktisk i favør til Malsa her nå, for 60 minions mot da 49 da. Ja. Skal vi se på gullledelsen, hva tenker du om det? Oi. Ja, det en god fordeling det. Der, får en veldig fin trade igjen der nå. NVD Clap. Tvinger Aspia ut av lane nok en gang. Der Sejuani i level 6. Må bare pent trekke seg vekk. Sejuani på vei oppover. Ute og lunter. Vi ser her nå. Altså her ute på dypt vann. Åh, flasher unna, men svarer med en kjapp flash der fra pøbel. Kommer seg unna her da. Flasher fram, og det er vel ikke nok. Det Rammus går ned, da. Har jo passiven sin, så kommer til liv igjen, men... Har ikke så mye mana, da. Der ja, det mana. Er faktisk nok til å komme seg ut. Det er nok, ja. Samtidig så ser vi da på topplinjen her at da går tårnet ned. Og det blir solo gull for da Illaoi. Ja. Som gjør at du får enda større ledelse. Her ser du faktisk at det er 15k, eller 1,5k ledelse, unnskyld, til Illaoi. Det er ganske betydelig. Det er det absolutt.
Samtidig så ser vi jo det nesten 1000 gold lead på botlane også, mellom AD carryene, I favør Shooting Pony. Mm. Det jo tre kills her mot null. Bruker Blaskon over der, men fin cancel med, fra flayen til litt flaken. Oi, bra. Flasher unna. Bra disengage her nå. Sejuani her, men har ult på cooldown. Så kan nok ikke følge opp noe mer på den. Nei. Plukker opp litt control wards her nå. Det jo nyttig å få vekk deny vision her. Det det, så absolutt. Treffer på der. Ja. Legger ut en flame trumpers. Så ingen får følt opp noe mer på den. Nei. Blir jungla her plukket opp rødbuffen for Sejuani her. Som vi så vidt. Ja. På top lane. Så vi tilbake igjen I den faste rekka. Illaoi som pusher inn I tårnet, og Aatrox som da ikke får... eller, ja, som litt... henger litt bak da I forhold til sin motstander her da. Ja. Begynner jo å se det stabilisere seg litt grann på botlane her nå. Litt mer betydelig poke fra... Oi. Men nå det full wow. fart på topplane her. Illaoi knuser dem 2v1. Det jo ganske sjukt den damageen her. Da ser vi teknaklene og hvor mye damage det var. Nå snowballen I gang. Og Black Cleaver jo fullført og jo med på å gjøre med. Og imens så ser vi at det to kills. Det vel et forsøk på en dive vi ser her. Skal vi se her. Nå får vi det med oss her nå. Ja. Det en dive som Lucian her klarer å komme seg fint unna og plukker opp begge killsene. En double kill der altså. Ja. For Dopey. Veldig godt spilt. Ja, han trengte absolutt det for å komme tilbake inn I gamet her nå. Han ligger jo 40 minions bak cirka. Har jo bare fått plukket opp en Phage. Den der kommer nok veldig godt med. Mm. Den jevneste lane her jo midlane. Det jo ganske jevnt I farm. Ja. Vi har ikke sett noe store roams forløpig fra Malzahar her. Nei, han pusher bare inn. Mens, bare pusher inn, ja. Holder trykket oppe. Mm. Det jo cooldown på teleporten til både Anivia og Aatrox. Anivia sin jo snart oppe. Og da vil vi ha en teleport advantage I favør Burot. Da Pøbel og Klapp også har sine teleports på cooldown for øyeblikket. Ønsker nok å få ned tårnet på botlane her, Vaflen til Berit. Men må nok ikke så mye liv igjen. Vente litt. Grann. Vi ser de har sett Rammus på en pink ward I river der. Dragen jo opp på Graves. Trekker seg fornuftig unna og spiller forsiktig. Så faren ute av rekkevidde. Mm. Ser vi jo her oppe at det Rift Scuttler, nei, Rift Herald som på menyen her. Ja, det fokuset, ja. Det kan nok bety at det blir tårn etter hvert. Og det et naturlig valg også av det... Ja. Den pressure som Illaoi har skapt på top lane. Ja, og det hun som også får den I inventoryet sitt, som kanskje tårnet her sin tur til å gå ned. Skal vi se hva de velger å få brukt Rift Heralden til. Av items fullført, hva det du ser som viktig der? Nå jo... Ta fighten her. Ja. Bruker ultin der og får... Oi, tykker. Åh, der, egg pop. Klarer å få passiven ut der. En veldig god engage fra Pøbel. Mm.
pusher litt mer aggressivt igjen her nå. Botlen til Vaflen til Berit. Her ser vi da Heralden er i bruk. Charger opp her og inn mot tårnet. Ja. Ja, mye damage skjenker ned. Men det er to stykker her å forsvare. Dilawi er to leveler opp på sin lane motstander Aatrox her. Ja, må være to mot en her altså for å defende. Og allikevel så... Oi, oi, oi. Må dem er det flasher, rømme engage? For livet. Ser... Diver inn to mot en under tårn. Og er mellom to tårn nå. Det er rene Ringnes herre-episoden det her. Oi, oi, oi. Plukker opp en kill der og får passiven til Aatrox. Og på botlane så ser vi også at ting blir plukket opp. Der går tårnet. Og nå har jo ikke Anivia passiven lenger på. Skal vi se. Treffer denne her da, Anivia. Går faktisk ned Anivia ned der. Ja, det er mye som skjer nå samtidig her. Nå har det en push på top lane, samtidig som på bot lane her nå. Så nå er alle lanes utsatt. Her går til og med også Aatrox ned. Det nærmer seg jo en 10.000 gold lead i favør Vaflen til Berit her. Og mye av det ser vi jo i farm på topp og bot. Og det har også begynt å utvikle seg en god ledelse i mid lane også. Det er nesten 4.000. Det er jevnt over hele bordet. Nesten 4.000 gull ledelse der til Ilawi. Ja. Det vil jo tilsi nesten et fullt item og litt til. Ja, og vi ser jo de spiller forsiktig og fint, holder seg i lane og bare har jevnt press over hele mappet og rett og slett kveler ut Burot her nå. Mm. Ja. Hup. Ja, den går rett i underkant her nå. Nå er ute i trøbbelet her, og Aatrox, nei, jeg mener Malzahar går ned der. Selv om en lanterne var der tilgjengelig, men mye damage der tilgjengelig. De har gruppert som fire stykker. Går de hardt inn her. Og må flashe faktisk fra hooken til Thresh der. Anivia går ned. Plukker opp det killet her. Og her kommer Ilawi, den mest fedde på hele teamet her. Kommer seg unna her de to andre, mens Aatrox her nå er alene mot da tre stykker. Han har plukket opp to kills der, og det vi vil bety tårn midlen, vil jeg tro. Ja, vi får se hva som skjer. Han velger å trekke seg unna, har jo ikke full HP på spilleren sin der, så velger heller å resette. Ja, Ilawi er topp igjen, det har en del vision. Ja. Skal vi se da om de tre stykker mot en. Forrige gang så var det jo to mot en. Og da vant jo Ilawi, overraskende nok. Det er ikke så... Nå blir det spennende å se etter hvert hvordan Vaflen til Berit går fram for å bryte inn i inhibitor-rekka til Burot her. Mm. Og om Burot klarer å svare og finne en måte å komme tilbake i gamet. Ja. Hvordan kan de gjøre det? Ja, det er jo 10k ledelse etter nå... Ja, litt over 15 minutter. Det er ganske betydelig det, altså. Vi ser jo det utgjør tre leveler på Ilawi. Fordel til Aatrox. Og det er jo en level forskjell mellom Sejuani og Rammus. Så ja, det er litt vanskelig. Du har jo en hyperscaling AD carry i Jinx. Også en lane bully i da Lucian. Og Lucian har jo fikk det ene dobbeltkillet, men etter det så har han ikke fått noe særlig mer. Så kanskje prøve å spille litt bedre, eller mer rundt Lucian, ville vært hjulpet litt da. Han har jo fått... Der ser vi her engage. Ser jo også Aatrox har jo enda ikke fullført sitt første item mot Ilawi sine to. Jep. Men eneste måten jeg kan se nå for Burot er å klare å waveclare og holde inhibitor turrets oppe og prøve å delaye så mye de bare kan. Og når det kommer til Baron så må det en mirakuløs stil til for å klare å holde dette gående. Ja, flash taunt her.
går også. Namibia går ned også. Tagger Lucian der med Zap. Og Ulfin er akkurat ikke nok til å få ned Lucian, men passiven er aktivert fra Ulfin. Jeg går ned der, går så ned. Det tradea tre stykker for null. Og det er nok Inhibitor, og det er nok også Game. Ja. Pusher inn, vil ha med seg Topwaven også, Vaflen til Berit her. Ja, det er nok ganske store muligheter for at de kan kanskje finishe, eller velger å disengage her. Ja, velger å disengage og backe unna og fullføre. Ja, ta det helt, helt med ro, ta det etter boka, rett og slett. Ja. Gjør ingen feil her nå. Hvis man har så stor ledelse, så er det greit å ikke rushe det alt for mye. Det kan jo komme tilbake på en. Det er helt korrekt. Så da ser du jo at de stormer nå, mannesterke nå, ned på botlane her. Vi ser jo samtlige har jo fullført to items nå på, hos Vaflene til Berit. Mot ett og et halvt jevnt over hos Burot. Yes. Så nå vil vi nok se at de pusher inn botlane her. Og Siege bare inn, ser om de klarer å få picka ut noen som er ute av posisjon. Om de kan fullføre gamet på den måten, eller om de bare kan bruke minions rett og slett til å pushe seg gjennom. Mm. Så må vi se da om Burot klarer på mirakuløst vis å finne en måte å snu dette gamet her. Ja, bra hook der på fra Thresh på da Rammus. Ja, får en Oi! Engage her. Plukker opp et par kills her nå, Burot. Illaoi er ikke nede enda. Oi, oi, oi. Shutdown på Lucian her. Illaoi har Death Dance, og det så vi kom til verks der. Var veldig nære på å gå ned, og da hadde nok hele fighten gått i favør Burot, men får inn et par attacks og får heala nok til å overleve og snur hele fighten. Ja, men Super Minions er en real ting, det. Ok. Det er det. Er det så mye pusher å gjøre her nå? Her nå. Siste engage. Gjør alt de kan her nå, Burot, for å holde dette unna, men Minions vil nok gjøre jobben. Ja, hooken treffer der også, der kommer Jinx-ult, og det går nok og det er der, gamet ja. Går til Vaflene til Berit. Ja, gratulerer. I mesterlig stil, altså, det må vi jo bare si. Victorien der. Det er ja, bra veldig, jobba. Ja, veldig, veldig bra. Ser jeg jo strålende fornøyd. High fives og feirer. Og det er jo det var rett og slett rent. Rent bord, ja. Så har der ja, rett og slett veldig små feil, altså. Det veldig, var, veldig små feil. Hvis det er en ting man kan peke på, så er det kanskje den toverdiven der Lucian fikk double kill. Overreach er litt grann der. Vi fikk ikke sett den helt ordentlig. Det er jo ja, vi fikk resultatet. Vår skyld. Vi så resultatet. Var nok mulig en liten misplay fra Vaflen til Berit her. Mm. Men ja. Utenom det så var det veldig, veldig bra. Ja, ja, altså de ledelsen de hadde opparbeidet seg der, det var jo enormt. Og Illaoi var store deler med på å prege gamet. Når absolutt. Du er inne i motstanderens jungler, møter på jungleren og topplaneren, og allikevel stikker han med double kill, en mot to. Det skulle ikke vært lov, altså. Jeg har spilt noen sånne games selv, og det er ikke gøy når topplaneren på motstanderlaget gjør sånne ting. Nei. Og så vanligvis så pleier det å være nok å ha med en venn, men i dette tilfellet så var det kanskje flere. Og du har med tre. Minst. Ja. Det var enorm ledelse. Slutta jo faktisk hele gamet med 10-0-5. Så ja. Det er sterk prestasjon der. Men Burot er absolutt ikke ute av gamet enda. De går ned i loser bracket. Yes. Og har fortsatt en sjanse til å karre seg tilbake til en finaleplass og stikke av med hele surdamitten. Ja. Så vi får se.
Det er jo verdt å nevne da at de som er i upper bracket har jo den fordelen at de starter med en seier. For enten de har møtt motstanderne tidligere, eller møtt et annet lag som har slått, som de har slått, som også har slått motstanderne eventuelt skulle møte, så har jo de vunnet over dem. Ja. Finalen så. Er jo en best av fem. Mm. Som vinneren da starter med, eller det laget fra upper bracket, starter med ett game. En seier. Yes, det var alt for det gamet her. Så tar vi en kort liten pause. Og så kommer vi tilbake. Takk for oss. Takk for oss.